Kurt sto med et telegram i hånden, han hadde mer og mer gått over til å bli Gunnars personlige assistent, og han var slett ikke sikker på at han likte det. Han håpet at det ikke var et viktig telegram, for hvis det ikke var viktig kunne han kanskje late som ingenting, og dessverre virket det viktig. Situasjonen var nemlig den at mange av de merkelige folkeslagene i den nordlige delen av landet var i opprør. Opprørslederens slagord var to folk, to land. Kurt Kurer! I bokhandelen nå.